Dette er Hans Stian. Hans Stian har et lite problem. PC-en hans knust. Så Hans Stian går og leter etter sin gode venn, han Lars. Der fant Hans Stian og Lars. Ja, Lars foreslår Komplett.no, siden det den beste nettbutikken. Stian bestemmer seg for å se på Komplett.no, og da finner han seg en helt ny fin PC, som kommer bare 3 dager etter han har bestilt den. Ja, se, nå er Stian glad. Se hvor glad han er.